overrasket over å få. Jeg holdt nesten på å kjøre ut av veien. Jeg var på vei fra Oslo til Skåne hvor jeg bor, og det var et grøss over hele kroppen. Fordi at det var en sånn uvirkelig beskjed. Riksklovnen fikk beskjed av kongen om å komme hjem for å bli ridder. Jahn Teigen har reist mye mellom Sverige og Norge de siste årene. I alle dager, det gratis. Det har jeg aldri sett. Denne gangen krysser han grensen for å bli hedret for sin innsats som musiker og artist gjennom 40 år. Fra respekterte rocker i Armand Sumpes Dur Express og senere Popol Vuh Popol Ace. Hey you! Serious bullet to command! Gikk Teigen til null poeng i Melodi Grand Prix. Men nederlaget i Paris ble hans største seier her hjemme i Norge. 6 år med Teigenfeber fulgte, og han kapret selveste Anita Skorgan. Cheek to Cheek-prosjektet solgte 10.000 plater per dag før jul i 1983. Men også grønne strømper og ablegøyer har vært en sentral del av Teigens karriere. Jeg reiser aldri hjem igjen. Her vil jeg bo, så lykkelig i Sverige. Men etter mye oppmerksomhet rundt samlivsbrudd, byggeskandale og gjeld på 90-tallet, var han lite å se på scenen. Også denne gangen ble Grand Prix et vendepunkt. Det ble litt målløst da. Det var ganske anpusten når jeg satt ned i garderoben etterpå. Fordi at det sette i gang noe oppi her også. Liksom sånn, wow, dette her var liksom, hva gjør vi nå liksom? Jeg skulle jo hvile litt ennå. Men siden har det vært full rulle med utsolgte forestillinger i Oslo og Tønsberg. Flere av låtene har blitt til her på Gabels Hus i Oslo. Når du sitter og jobber sånn, så kan det for eksempel melodi som kommer nå, som kanskje er sånn for eksempel. Helt fra guttedagene drømte han om å stå på scenen. Men medalje fra kongen, det hadde han ikke regnet med. Din far sa i sin tid at du var for god til å delta på en amatørkonkurranse. Fantastisk. Hva hadde han sagt nå, tror du? Nei. Sakka, pappa. Ja. Vet ikke akkurat hva han hadde sagt, men jeg tror han har vært mest, altså den stolteste i hele verden. Mamma hun hadde bare sagt, ja, men det var jo fint. Så er det like før. Skal jeg ha den sånn, tror jeg? Litt sånn, den stod opp sånn, eller ser litt dårlig ut? Verre enn premiere, kjenner jeg nå. Nei, hei på deg. Vi er i Kulturhuset i Tønsberg. Du har jo alle de medaljer, du. Fantastisk. Klem, klem. Familie, venner og politikere er samlet for å feire byens store sønn. Kjære Jahn Teigen, du er en særdeles verdig ridder av Sankt Olavs orden. Gratulerer med dagen. Det er veldig stort. Jeg synes jeg fortjener det, og jeg blir veldig rørt. Og jeg er stolt som en okse. Som en okse. Rett og slett. Selv om medaljen ikke får ham til å flytte til Norge, kommer han nok tilbake om ikke så lenge. Du må ta kontakt med kongens adjutant over sommeren. Hans majestet kong Harald ønsker å møte deg. Så virkeligheten ble mye, mye, mye større enn drømmen. Du skal få møte kongen også senere. Hva skal du si til ham? Det er hemmelig. Men det kan jeg vet hva jeg skal si. Og jeg tror han kommer til å synes det er veldig flott.
Og selv om han nå har fått samme anerkjennelse som sitt store forbilde Erik Bye, slutter han ikke å være Jahn Teigen. Kanskje blir det en ny plate snart også?